Se på lagen som kommer her i sort og hvitt. Det odd, det lager i hjertet. Odd Fan TV, Alexander. Nå du fornøyd. Nå jeg fornøyd altså. Nei, men det her er jo helt, helt nydelig. Det er deiligste kampen jeg har hatt i år, uten sidestykke, altså. Å komme hit uten veldig store forventninger, og så gir vi det bank. Rett og slett, det er klart Vålinga har mye ball og sånt, men det er vi som skaper sjansen, og det er vi som skårer målet. Det er jævlig deilig, altså. To mål av Sander, ett mål av Milan. Det begynner å løsne fremover, ser du sånn? Ja, altså jeg tror det er jo det som man sier, ser her nå, at det er kantene som skårer mål. Det tror jeg er en av nøkkelen for å erstatte Bakenga. Å få flere spillere rundt, også kantene, indreløperne til å bli mer målfarlige. Det tror jeg blir veldig, veldig viktig fremover. Og man ser jo her nå at å hente Milan Jevtovic, det kan ha vært et skup det også. Han var, både han og Svensen var fryktelig gode i dag. Hvordan føler du rundt det å slå gamle sjefen da? Er det ekstra deilig? Selvfølgelig er det det, men er du sånn som slenger litt dritt etterpå, eller? Ja, vanligvis er jo ikke det da. Men det er jo det er Fagmo, det er Vålinga, det er spesielt det siste. Det er viktig å slå Vålinga, så det er alltid noe man husker altså. Så hørte jeg på slutten der unison sang fra bortefansen, sette han ned Fagmo eller i den duren. Det er litt deilig å slenge litt av nå. Ja. Altså det må jo bemerkes når det er selveste Fagmo som blir slått. Altså det er litt deilig. Nå skal jeg hjem og se om han var like god i intervjusona som første kampen altså, på Skagerrak da vi vant 4-1. Når du har sånne typer, så er det alltid ekstra deilig å slå de. Det er vel et par årstider til neste runde her, men det kan være en boost inn mot serien utover høsten. Det er mange poeng å spille om, og det er fullt mulig å klatre en del. Utifra det vi så i dag, så kan Odd klatre mange plasser. Det er absolutt en mulighet for det. I dag så møter vi et lag som ligger veldig høyt og gir oss mye bakrom, sånn som også Glimt gjorde. Og det viser jo nå at vi har blitt ganske gode til å utnytte. Så den fasen av spillet gjør at vi kommer til å score en del mål sannsynligvis. Så må vi jo se da hvordan det blir når vi møter lag som ligger dypere og som vi må være mer presise for å kunne bryte opp. Men i dag tenker vi bare positivt. Nå ja, går det rett vei. Ja, er du gæren? Altså nå skal vi til Ullevål. Hallo, altså ja. Har du begynt å se på flytur her i forhold til Europa League Qualic eller sånn allerede, eller? Du har ikke noen sånn bonuspoeng som ligger og venter på deg? Jeg har alltid noen bonuspoeng som ligger og venter. Du har det? Ja. Så spørsmålet er om man må bestille hotellrom i finalebyen snart, altså. Ja, det er bra, Alexander. Takk skal du ha. God tur hjem. Takk for det.